Sånn. Det Kåre her. Jeg vil bare si at det ikke strålende å være sparket I Rosenborg, men det fører faktisk til noen fordeler. Og en av de fordelene at jeg kan stille opp på 10-årsjubileumet til smartprofil. Så det fantastisk. Det strålende. Så vi ses. Det kommer til å bli strålende.